Hei, dette her er en kort løyperapport fra Oslo Ecotrail-løypa. Og da den første delen, altså fra 80 km i starten på Elkesletta til 50 km i starten på Frognerseteren. Jeg lagde den i fjor, og jeg synes den viste på en grei måte i hvert fall hvilket landskap man beveger seg gjennom. Da. Så jeg tror den kan være til nytte og inspirasjon for noen. Så gjenstår det bare å ønske dere lykke til, dere som skal løpe ruta. Kanskje vi ses? Ja, etter å ha løpt sånn cirka 15 kilometer, og du har passert både halvdelen av Maridalsvannet og Maridalen kirke, så kommer du hit, og dette er jo da Hønefoten. Det er to litt lengre kneiker nå som kommer. Det er den kneiken opp til Fagervann. Og så er det jo derifra innover og ned igjen til Sognsvann. Så har du da kneiken opp til Vettakoltoppen. Så det er krevende og fint herifra og inn til Frognerseteren. Så fyll på med drikke og kos dere videre på tur. Det er ganske tungt, så jeg orker ikke å løpe hele veien. Spesielt i motbakken, da, så blir det mye gåing. Så noen ganger i ganske kupert terreng, da. Da gir jeg meg selv friheten til å gå litt av. Snart fremme til Frognerseteren. Ja, det er utrolig. Da greide jeg å bomme på Frognerseteren. Når det var 1 kilometer igjen, eller kanskje bare 500 meter, så tok jeg venstre når jeg egentlig skulle ta høyre. Frognerseteren er oppe i skreven der. Så jeg løper 300 meter nedenfor Frognerseteren. Så da fikk jeg jo ikke filmet 50 kilometer startpunktet. Så var jeg så pumpa etterpå, så jeg orket ikke gå tilbake. Det var så vidt jeg kom meg hjem. Så hvordan dette skal gå på 80 kilometer, det får noen gudene vite. Men jeg ønsker meg lykke til.